Hei, jeg heter Katrine Seim, jeg er 18 år og kommer fra Hol i Hallingdal og går på NTG Geilo langrenn. Det beste jeg har vært med på til nå er å få en andreplass i NM 10 km klassisk på Gåsebu. Det var veldig gøy å kunne komme på ballen og vise hva jeg er god for. Mitt store forbilde er Marit Bjørgen. Hun er helt rå til å gå på ski og har vært en stor inspirasjon for meg siden jeg var liten. Min heiagjeng er familie og venner, og det betyr utrolig mye å kunne få støtte i hverdagen på det jeg elsker å drive med. Mitt store mål for framtida er å utvikle meg som utøver og etter hvert kunne bli verdens beste skiløper.